Vi skal løfte frem i kveld en interessant side av Guds ord som du kanskje ikke har hørt så mye om. Og den tiden vi i dag er inne i, den er jo veldig fortettet på mange måter. Vi skal løfte frem det som heter det profetiske ord, varsler tiden. Og vi skal lese 3 skriftsteder nå ifra Guds ord. Og det første står i Romerbrevet 13, vers 11. Og dette må vi gjøre, da vi kjenner tiden, at timen er inne da vi må våkne på søvne, for frelsen er nærmere nå enn da vi kom til troen. Og så går vi til første krønikabok, kapittel 12, vers 32. Av Isakars barn kom det menn som forstod seg på tidene, så de visste hva Israel hadde å gjøre, og alle deres stamfrender rettet seg etter deres ord. Og så tar vi et skriftsted til fra Lukas, kapittel 21, vers 36. Men våg hver tid og stund og be, at dere må bli aktet verdig til å unnfly alt dette som skal komme, og til å bli stående for menneskesønn. Så ber vi, Herre, om din nåde, vi ber om din visdom, vi ber om at du vil få tale til oss, gjøre ordet levende, og la den enkelte Herre som er kommet inn i denne kveldstund, få oppleve og forstå mer av den profetiske siden av ditt ord. Ber som din tjener om nåde og visdom, og at du vil røre ved våre hjerter. Amen. Det profetiske ord varsler og viser tiden. Og som Romerbrevet sa, da vi kjenner tiden. Da vi kjenner tiden. I dag så er det mange som ikke forstår tiden. De tror at det som skjer, det skjer. Vi bare liksom svever gjennom tiden, og vi bare slapper av. Men skal du skjønne tiden, så er det helt avgjørende at du kjenner Bibelen. Hvis ikke du kjenner Bibelen, så vil du aldri skjønne tiden. Og jeg skal løfte frem en del ting for deg i kveld, som kanskje vil forundre deg veldig. Men Bibelen er annerledes enn Koranen. Bibelen er annerledes enn Hare Krishna. Bibelen er annerledes enn alle de andre religionene. Og hva er det som gjør Bibelen så spesiell? Bibelen er den eneste boka som er profetisk. Og vil du skjønne det profetiske ord, så må du ha greie på Gamle testamentet. Det er der du har profetiene som går rett inn i vår tid. Når du ser på den plansjen her, så ser du, der har du en veldig fin gjennomgang ifra begynnelsen. Det har vært en begynnelse, var Gud skapte alt. Og så har vi 7 tidsperioder. Som vi har 7 dager i uken, så har vi 7 forskjellige tidsperioder. Den første var uskyldighetens tid i Edens hage. Så har vi det vi kaller for samvittighetens tid, på Noas tid. Så har vi Babels tårn, den menneskelige regjeringstid. Så kommer vi inn på den patriarkalske tid, hvor Gud utvelger Abraham, Isak og Jakob. Og som Jeffrey leste, det ble sagt til til Abraham, den som velsigner deg skal bli velsignet, og den som forbanner deg skal bli forbannet. Og lovens tid kom etterpå, den patriarkalske, og loven hadde sin tid fram til Jesus kom. Og så har vi det vi kaller for denne tid, menighetens tid, nådens tid, og så har vi en trengselstid, og så har vi den 7., som er rikets tid, 1000 års rike. Her har du en annen plansje som er litt enklere å forstå. Når det gjelder Israels folk, så har Gud gitt dette folket så mange løfter. De har fått barnekåret ut fra Romerbrevet 9, 4 og 5. De har herligheten, paktene, lovgivning, gudstjenesten, løftene, fedrene. Og fra dette folket
er Jesus kommet etter kjødet. Jesus er jøde. Det er mange som har problemer med det. Det var en pinsevenn i Norge som sa, jeg liker ikke at du sier at vi har en jøde som sitter i dag ved Faderens høyre hånd. Da må du kjenne Bibelen seg. For i Johannes åpenbaring står det, han er løven av Juda. Og det er ut ifra uttrykket Juda vi har jøde. Hva betyr Juda? Det betyr lovprisning. Og det er ut ifra det du har halleluja. Vi sier ikke halleluja, nei, men halleluja. Det er lovprisning. Amen. Og når det gjelder det, så understreker Bibelen, fastere enn syner og åpenbaringer har Gud gitt oss det profetiske ord. Og når det gjelder dette, så vet du, Jesus sa, nå har jeg sagt det før det skjer, for at jeg skal tro det når det skjer. Når du leser i Gamle Testamentet om profetene, hva var det med disse profetene? På den ene siden så talte de inn i det som rørte seg i tiden. Og på den andre siden så talte de fram mot det som skulle komme. Så de var samtidsforkynnere, og de var framtidsforkynnere. Og når vi løfter fram det profetiske ord, så er det så viktig å være klar over det profetiske ord, det som et lys som skinner på et mørkt sted. Og Bibelen ber oss å forstå hvor viktig det er å gjøre bruk av det. Det er noe vi kaller for profetisk perfektum. Hva er det? Profetisk perfektum. Det er profetier som har skjedd for 1000 år siden, men som fortsetter å ha virkning også inn i dag, 2000 år senere. Og da har vi et utrolig skriftsted som står i Jesaja 46, vers 9 og 10. Kom i hu de første ting fra evighet. Jeg er Gud og ingen annen. Jeg er Gud, og det er ingen som jeg. Jeg som fra begynnelsen, sier Gud. Jeg som fra begynnelsen forkynner enden, og fra eldgammel tider, det som ikke er skjedd, det er jeg som sier, mitt råd skal bli fullbyrdet, og alt det jeg vil, det gjør jeg. Her møter du fortiden, her møter du nutiden, og her møter du framtiden i det som vi her møter. Vi var inne på i går og viste litt av det som rører seg i verden. Nå skal jeg ta det med og vise litt hva som skjer i det kontinentet her som vi snakker om, Europa. Europa er et område som vi kanskje ikke har gitt så veldig mye akt på. Og da vil jeg si til deg, når det gjelder dagens Europa, tidligere var Europa preget av kristendommen. Europa var preget av vekkelse for år tilbake. Hva er situasjonen i dag i Europa? I dag er Europa blitt et mørke og et frafall. Det er 45 land i Europa. Er du klar over at noen og 20 land av disse 45 har en kristendomsprosent under 1%? Det er jo en tragedie. Så når det gjelder Europa, så er det jo slik at vi ser et utrolig frafall i Europa. Det har pågått i mange år. Og jeg skal vise deg, og du vil bli veldig forundret. Det tales mye om vekkelse før Jesus kommer igjen. Og da vil jeg understreke, det skjer mye vekkelse i dag i Asia og Afrika. Vi sa før det mørke Afrika. I dag må vi si det lyse Afrika. Der går evangeliet fram, og det går også fram i Asia. Vi ser når det gjelder denne tiden som vi er inne i, så er det på den ene siden en veldig modning i synden.
og i verden, men det er også en modning i Guds menighet. Europa er et veldig tydelig bilde på akkurat dette. Europa har hatt lyset, de kristne verdier har vært preget Europa gjennom mange, mange årtider. I dag preges Europa av frafall, av gudløshet, og den åndelige situasjonen i Europa i dag er meget mørk. Og med det bakteppet så skal jeg nevne en underlig hendelse. Det er et bilde, og dette bildet stammer fra Hellas. Og dette bildet er bildet av en kvinne som var en prinsesse. Og denne kvinnen, hun sitter der oppe på en okse. Den hvite oksen, den er et bilde på den greske guden Zeus, som skapte seg om til en hvit okse. Denne guden Zeus ble forelsket i denne prinsessa, og kledde seg ut som en hvit okse. Og når denne prinsessa fikk øye på denne oksen, så ble hun så fascinert, klatret opp på ryggen hans, og så bærer denne oksen denne prinsessa bort og forfører henne. Vet du navnet på denne prinsessen? Denne prinsessa heter Europa. Som dagens Europa. Et helt kontinent, en hel sivilisasjon, bærer navnet til en kvinne som ble forført av en hedensk avgud. Europa, vårt kontinent, var en gang sentrum for forkynnelse av Guds ord. Evangeliets lys skinte i land etter land, men så vendte folket seg bort ifra Gud, og så ble de forført av andre guder, og forførende villfarelser og ismer. Europa har fått merke dette gjennom årtider. Mange destruktive bølger har skylt over. Alle disse bølgene som har skylt over Europa har gått mot jødene. Etter den mørke middelalderen, som ble en vanskelig tid for jødene, så kom fascismen. Den forfulgte jødene. Så kom nazismen med mye død, lidelse og fortvilelse, og forfulgte jødene. Og tenk, Europa, det kristne Europa, tok liv av 6 millioner jøder. Det var det kristne Europa som tok liv av 6 millioner jøder, 4,5 millioner voksne og 1,5 million barn. Det kristne Europa. Og verden sto stilltiende og så på denne grusomme barbaria, som også Israel i dag står i den utrolige åndskampen vi var inne på i går. Så fikk vi kommunismen som brakte den kalde krigen og jernteppet. Det var tunge år i Europa. Og i flere år så var også Europa preget sterkt av humanisme som det er i dag. I dag i Europa har vi fått en annen isme. Og den ismen som preger Europa i dag, den heter islamisme. Den har fått et veldig fotfeste i land etter land. Og vi ser islam begynne med forførelse, og så ender den opp med forfølgelse. Frykt, opprør, følger i islams fotspor. Og jeg vil si det med en gang, jeg har ingen problem med muslimer. Jeg har venner blant muslimer. Men religionen islam, den er inspirert ifra avgrunnen. Det er denne religionen som går imot jødene, som går imot de kristne og de kristne verdiene i land etter land. Og derfor vil jeg si til deg, den guden som forførte prinsesser med navnet Europa, den guden var en okse. Tenk på dette Europa, dette kontinentet som en gang kjente Gud, og så vender Europa seg fra Gud. Det er ingen nasjon og ikke noe kontinent som har frambakt flere ødeleggelser
enn alle andre sivilisasjoner i menneskehetens historie enn Europa. Når du vender deg bort fra Gud, hva skjer da? Da vil du bli forført av den guden du vender deg mot. Og når Israels folk vendte seg bort fra Gud, hvem vendte de seg da til? Til Baal. Og Baal var også en gud med en okses skikkelse. Og det er viktig å være klar over når alt kommer til alt, så er det den samme avguden, det er den samme åndsmakt ifra avgrunnen som har et mål for øye: stjele, myrde og ødelegge. Baal-guden finner du på mange områder. Enhver lyst, enhver tilbøyelighet, enhver synd har med Baal å gjøre. Dagens Europa har kvinnen i dag som sitter på en okse. Og denne kvinnen som sitter på en okse, hva representerer den? Den religiøse makt. Sist vi var nede i Spania, i byen Malaga, midt på torvet i denne byen, så var det en svær okse, hvit okse, som er et symbol på også når det gjelder Spania og storpolitikken og det som har med Europaunionen å gjøre. For å dra dette nærmere, hva skjedde nå i forrige måned, når OL-seremonien var, når de åpnet den? Hva var det de viste? Hva var det som kom fram? Noe av det mest fordervelige du kan tenke, hvor de harselerte med nadværen, så brukte de da den hellige handlingen som skjedde de siste timene av Jesu liv før korsfestelsen. Den ble harselert på åpningen av OL. Vet du hva det har med? En åndsmakt ifra avgrunnen som regjerer i Europa. Om ikke det var nok, hva var det de fokuserte på? Den hvite oksen. Her er det en hest, men her har du bildet av en okse. Som jeg sa, det var dette som har med den hvite oksen som denne prinsessen satt opp på. Det kom bokstavelig fram under åpningsseremonien. Tror du det var tilfeldig? Ser du åndsmaktene? Hvordan de er i virksomhet i vårt kontinent? Om ikke det nok, så var det jo en skandale. Her ser du EUs første emblem. Denne kvinnen som sitter oppe på dyret. Og kvinnen representerer en religiøs makt, skjøgen. Hva er det som gjør kirkesamfunn til skjøge? Det er fordi renheten er borte. Den har blandet seg så mye med verdslig makt at det rene er blitt borte. Her har du videre EUs emblem. Det sto på et av de store tyske magasinene bildet av kvinnen som sitter oppe på dyret. Og så skal du se. Noe av det jeg synes var meget avskrekkende, det var avslutningen av OL. Hva var det de viste? Lucifer, djevelen, ble hyllet. Han kom ned som en lysende stjerne til jorden. Om ikke det nok, så var det hvordan han ble tilbedt, og hvordan han plasserte flagget for å vise han skulle herske over jorden. Og ser du fargene på flagget? Tror du det er tilfeldig at det er de israelske fargene, blått og hvitt? Og så finner du videre hva som ble vist i avslutningen. Den falske profet Antikrist som sto rundt. Det er jo rett ifra åpenbaringsboken. Og så var det en ring som representerte hvordan Lucifer, det antikristelige systemet, var etablert i Europa. Om ikke det nok, så ser du hvordan nasjonene, menneskenasjonene, nå
opphøyet i Antikrist. Her er redningsmannen for Europa. Ser du hvor frafall og hvor fordervelig den åndelige situasjonen er blitt i Europa? Hvem hadde trodd at avslutningen på OL skulle være preget av noe sånt? Da skjønner du hva som foregår i dag i åndens verden, men hvis ikke du er våken, så vil du aldri skjønne dette. Dere som sitter her er jo veldig glad for at lagtinget her på Færøyene klarte å gå imot at ikke abortloven ble vedtatt. Men vet du hva? Det er bare en kort stund. Hvis du tror den motstanden har lagt seg, så tar du grundig feil. Så hvis ikke dere reiser dere i bønn og forbønn for Færøyene, så kommer den til å gå igjennom ved neste korsvei. Det er tiden. Det er en åndskamp der står i, og det er dette du må være klar over, hvilken åndskamp vi står i. Og denne åndskampen som jeg nå snakker om, den har Israel stått i gjennom århundrer. Nå presses den på i Europa, og da er spørsmålet, er vi våken, er vi klar for å forstå kampen som i dag raser? Og da vil jeg minne deg om Israels tidligere utenriksminister Abba Eban. Vet du hva han sa om Europa? Det blodtørstige, hevngjerrige, forbannede Europa som har gjort jødene mye mer vondt og mye mer angrep, mye mer forfølgelser, pogromer enn noe annet kontinent i hele verden. Hvorfor denne enorme kampen om Europa? Hvorfor nevner jeg det jeg nå gjør? Hvorfor den enorme kampen om Europa? Ut ifra Europa, ut ifra Europaunionen, er det Supermannen, Antikrist, skal stå fram. Tror du da det var tilfeldig at de hyllet denne personen som de her gjør? Vet du hva det forteller meg? Det forteller meg at vi er kommet langt, langt på natt. Men de fleste kristne, de sover. For de skjønner ikke tiden. Hvor langt vi er kommet i avslutningen. Jeg tror vi lever så nær at Jesus kan komme igjen i kveld. Det er ingenting som hindrer han. Og da er spørsmålet, er du reiseklar? Er du klar den dagen? Når vi snakker om dette, så skal jeg ta det med til Daniel. Profeten Daniel. Profeten Daniel er en meget interessant bok, for den er verdenshistorie som er skrevet på forhånd. Og når du leser Daniels bok, så er det mye interessant, men i det 8. kapittel, der beskriver Daniel noe som gjelder Iran, som gjelder Hellas, det gresk-makedonske riket. Og så sier han her i Daniel, i det 8. kapittel, og i vers 17, synet som Daniel så, det sikter til en endens tid, sier han. Og så sier han i vers 18-19, det siktet skal skje i vredens siste tid. Og så går vi til vers 23. I den siste tid av deres herredømme, når overtrederne har fylt sine synders mål, skal det stå fram en konge med frekt ansikt. Og hvem er denne kongen med frekt ansikt? Det er denne kongen som jeg har vist deg bilde av her. Det er Antikrist som skal stå fram. Denne kongen med frekt ansikt. Og så sier han mer. Hans makt skal bli stor, men ikke ved hans egen kraft. Han skal gjøre fryktelig stor skade av fremgang med alt han foretar seg. Mektige fyrster og de helliges folk skal nødlegge. Hvem er de helliges folk? Det er ikke de kristne, men det er jødene. For de kristne her, i denne situasjonen, vi er borte. Vi er rykket hjem. Og så sier han, fordi han er klok,
skal hans svikefulle framferd lykkes. Mange skal ødelegge deres trygghet. Og så sier han, ja, mot fyrstenes fyrste skal han sette seg opp. Hvem er fyrstenes fyrste? Det er vår Herre og Frelser, Jesus Kristus. Og så sier han, men uten menneskehånd skal Antikrist bli knust. Så om hele verden skal hylle han, så skal Herren selv knuse han. Og så skal du få en liten parentes. Jesus er hjørnestenen for menigheten. Han er snublestenen for Israel. Og han er den knusende sten for hele det antikristelige riket. Amen. Det var 2 som var enige. Dere må følge med. Skal du høre? Så sier han noe her i vers 26. Synet om aftener og morgener som det var tale med sa ned, men gjem du synet, Daniel, for det sikter til en fjern framtid. Og hør, den fjerne framtiden Daniel så, den er vi midt inne i nå. Ser du det? Forstår du det? Hva som utspiller seg på den åndelige fronten? Eller er du blind, åndelig blind, og tror, ja, det som skjer, det skjer. Den utviklingen vi ser, den er vanskelig å gjøre noe med, men det Daniel her så, den er fjerne framtiden, og Daniel så dette for 2600 år siden. 2600 år siden talte Daniel dette, og vi opplever det nå. Tenk på det. Så Antikrist blir den kommende hersker og sterke leder, og vi ser, når du leser Åpenbaringsboken 13, om de som fikk merke i panna eller hånda, alt dette ligger til rette i dag. Og så skal jeg si deg noe du skal jakte på. Og det jeg sier nå, det kjenner du til hvis du følger med. På engelsk heter det AI. På norsk sier vi KI, kunstig intelligens. Og det kunstig intelligens er et fantastisk redskap. Men han som er arkitekten bak, han hoppet av i fjor. For som han sa, når jeg ser i løpet av bare 2-3 år hva vi har klart å utvikle, så ser jeg dette blir et redskap. Når det kommer i de hender som ikke det burde, så kommer det til å bli til stor skade. Du ser nå ifra Gaza alle de manipulerte bildene. Det er kunstig intelligens. Det er så mye manipulert, men folk biter på. I dag er det sånn at du kan manipulere stemmene. Og plutselig så kan du høre Gordon stå frem og si alt det har sagt om Israel, det stemmer ikke. Sånn kan de manipulere. Og den tiden vi nå går inn i, så kommer kunstig intelligens til å bli et instrument som Antikrist kommer til å bruke for alt det er verdt. Jeg ser på høyskoler og universiteter, så blir folk avslørt ad masse nå, fordi de bruker kunstig intelligens, og det er ikke egne oppgaver de sitter med, men de tar ifra andre. Derfor skal du være klar over, den tiden vi er inne i dag, er så høyprofetisk, og da står det i Åpenbaringsboken 1:3, salig er den som leser, og salig er den som hører det profetiske ord, og salig er den som tar vare på det som der står skrevet, for tiden er nær. Og det siste han sier i kapittel 22 i Johannes åpenbaring, vers 10, sett ikke seil for de profetiske ord i denne bok. Hvorfor det? For tiden er nær. Det ble sagt for 2000 eller 1940 år siden. Skriver Johannes dette. Sett ikke seil for de profetiske ord i denne bok. For tiden er nær.
Og når Johannes skriver igjen og igjen, hvor Jesus sier, «Jeg kommer snart», så er det sagt for nærmere 2000 år, og det er snart. Når vi sier, «Jeg kommer snart», så står det egentlig, «Jeg kommer hastig», «Jeg kommer plutselig». Og det er den tiden vi i dag er inne i. Vi kunne ha nevnt mange ting, og jeg ser klokka går veldig fort. Men dere sitter her enda, og det er bra. Når det gjelder Israel, så er det viktig å være klar over. Israel har over 3000 historier. Alle dette viser Israel kan dokumentere deres historie. Når det gjelder Palestina, som er kunstig ord, palestinarabere, så er det 70 år med historieforfalskning og 70 år med løgner. Som jeg sa i går, palestinaraber. Ingen kjente det begrepet før i slutten av 1930. Og så har vi hørt om det i snart 60 år, og folk tror det. Her ser du protestene. Når der er støttemarkering fra Israel. Her har du The Capitol Hill i Amerika. Der ser du det går fredelig. Men når palestinerne protesterer, da brennes flagget. Nå skal jeg si deg noe du skal jakte på. I alle de arabiske landene, i alle de muslimske landene, er det ingen som tør å brenne flagget, nasjonalflagget. Hvis de brenner nasjonalflagget i Jordan, Syria, Libanon, Saudi-Arabia, og så videre, da blir de drept uten rettergang. Så alvorlig er det å brenne landets flagg. Men i Vesten så opplever vi muslimene er kommet, og de brenner flaggene i Norge, det norske flagget. De brenner det amerikanske flagget. I England brenner de engelske flagget. I Sverige og Danmark brenner de deres flagg og så videre. Og vi sitter liksom og sier ingenting. Men de tør ikke gjøre det i landene de kommer ifra. Har du tenkt på det? Nei, vi er uvitende. Helt uvitende. Vi var med ungdommen nå i ettermiddag og hadde et seminar der ute på lærstedet. Fantastisk flott ungdom. Så kommer det en ung dame til meg, så sier hun, har du ingenting vondt å si om Israel, sa hun. Jo, jeg har mye vondt jeg kan si om Israel. Abort for eksempel i Israel er en tragedie. Men, sa jeg til henne, når du ser alt det Israel i dag går igjennom, hvorfor skal vi være med å legge stein til byrden når det er det eneste demokratiet med 22 diktaturstater rundt seg som har bare et mål, få det folket bort? Og legg merke til, hvis Israel skulle bli borte, hvis Israel skulle bli radert ut, så kunne du og meg lagt til side Bibelen. Og da hadde hele den muslimske verden jublet, og så har de sagt, nå ser dere, det er Koranen som har rett. Det kommer aldri til å skje. For jødene kommer tilbake til landet for å bli. Halleluja. Og hva sier han i Amos, det 9. kapittel, vers 15? Jeg vil plante dem i deres land, og dere skal aldri mer bli rykket opp av det land jeg, Herren, deres Gud, har gitt dere. Amen. Når vi snakker om Haag-domstolen, så tror mange, det er Haag-domstolen, den rettmessige domstolen under FN. Når de sier noe, så må det jo være sant. Men er du klar over den karen der? Han er president i Haag-domstolen, han er muslim, han er araber, han er fra Beirut i Libanon, han er ekspert på islamsk lov. Han satt i FN, og når han satt i FN kom han stadig med angrep og fordømmelse på Israel. Og han fikk mange i domstolen med på sine angrep mot Israel. Når han satt der i FN som representant fra Libanon, så kom han stadig og fikk de arabiske landene med på å fordømme Israel.
Og det underlige er jo det, fra denne domstolen, ingen fordømmelse mot Hamas og IS, og den terrorårsak og lidelse de har forårsaket på Gaza. Hva er det domstolen i Haag sier? Israel må for alt i liv ikke vinne krigen mot de muslimske arabiske terroristene på Gazastrimen. Og de må derfor umiddelbart stoppe angrepene mot terroristenes siste fristed. Dette skjønner ikke norske politikere. Her i lagtinget på Færøyene er mange totalt blind. Mange kristne skjønner ikke det utrolige spillet som Israel er utsatt for. Tenk å ha en muslim som er ekspert på islamsk lov. Han skal sitte og diktere. Og det er klart, alt går jo da i Israels disfavør. Skjønner dere det? Forstår dere hva jeg sier her på Færøyene? Da gjør det. Det er bra. Her ser du fra vår hovedgate i Oslo. Her står altså muslimene fremodig på lørdag, og så sier de, Jesus er muslim. Og så sier de, Jesus sa, jeg er Allahs tjener, han har gitt meg skriften og gjort meg til profet, og henviser til Koranen og flere. Og sannelig, Allah er min Herre og deres Herre, så tilbe han alene, det den er rette veien. Og mange kristne, de sier, ja, kanskje Jesus var muslim. Så uvitende er folk i dag i Norge. Det er ikke så dumme på Færøyene. Heldigvis. Her ser du de svære tunnelene. Og tunnelene under Gaza, som de har brukt milliarder på milliarder, er like omfattende som undergrunnsbanen i London og i New York. Vi snakker om enorme kilometer med tunneler. Og så viser dette med stor fremodighet igjen. Her har du de 10 områdene som jeg nevnte i går, som Israel har å kjempe mot hver eneste dag. Og den 8. av disse, det er Haag-domstolen. Jeg skjønner ikke at dette folket klarer å stå i dette presset. Israels statsminister blir stadig kritisert av hele verden. Det er en av de dyktigste statslederne vi har i hele verden. Han har en IQ som er helt enorm. Han kjenner meget godt til Bibelen. Den leser han i hver dag. Han er veldig tydelig når han taler, så refererer han hele tiden til hva Bibelen sier. Og det er da vi skjønner det urolige verdensbildet. Det skyldes de store angrepene som nå venter her i Midtøsten. Og da skal du være klar over, når Norge anerkjente Palestina som stat, så er det jo en stat som ikke har noen grenser og noen ting. Og vet du hva? De første som gratulerte Norge, det var Hamas på Gaza. Det er nydelige venner Norge har satt seg ved bordet til. Vet du hva? Nå skal jeg stille det helt på spissen. Og hør hva jeg sier. Israels fiender, det er også Guds fiender. Jeg er klar over det. Jeg sier det igjen. Israels fiender, det er også Guds fiender. Amen, sa en broder. Det du ser her er meget interessant. Hva er det du ser? Et helikopter? Ja, men det er ikke hvilken. Det er ikke israelsk. Det er ikke syrisk, men det er russisk. Det helikopteret fra 21. januar, så flyr Russland for å kontrollere grensen mellom Syria og Israel. Det er en ny situasjon som er med å vise at når det gjelder sekel 38, går krigen, den rykker bare nærmere og nærmere. Det som skjedde den 14. april, jeg er født 13. april. Den helgen der var jeg nordpå
i Norge og hadde møter i den lutherske frikirke. Den kvelden jeg la meg, så var det meget spent. Fordi at den øverste religiøse lederen i Iran hadde bestemt vi skal nå gå til krig mot Israel. Og det som skjedde i forkant, var det at hele det store området her, Kuwait, Jordan, Israel, Libanon, Syria, Irak og Iran, hele det området var det flyforbudssone, og Israel visste nå kommer angrepet. Og så skjer det da at Iran, og dette var første gang i Irans historie, at de sendte og gikk til angrep mot Israel med nærmere 400 raketter, droner og missiler. Og dette kom på en gang. Og Israel var vel forberedt på at de måtte slå dette ned. Men det som skjedde, var det at de klarte å slå ned 99% med hjelp fra Amerika. Også noe Saudi-Arabia. Hadde de klart 90%, hadde det vært et under. Men at de klarte 99%, og det var 4 raketter som kom inn. Den ene ved Dødehavet, et par ned i ørkenen, og en rett inn forbi grensen. Det var en ung beduin jente der ute i ørkenen som fikk splinter, og som døde av det. Ellers så gjorde disse rakettene ingenting. Men se hva jeg viser nå. De var 10-12 meter lange. De hadde over 750 kilo sprengstoff var der inne i disse. Den ramlet ned der ved Dødehavet. 60 000 tonn eksplosiver ble sendt mot Israel, og 99% av disse ble uskadeliggjort. Vet du hva? En atomfysiker i Israel, vet du hva han sa? Menneskelig sett var det umulig at alt skulle fungere 100%. For det var et sånn et stort apparat som var i gang for å ta ned disse. Det var menneskelig umulig at Israel skulle makte å ta ned 90%, og så klarte de 99%. Og vet du hva den atomfysikeren sa? Jeg tror på Gud, sa han. Det som skjedde denne natten, den 14. april, var like stort som når Gud delte det Røde hav. Da skjønner du, Gud er Gud. Jeg nevnte for ungdommen, der står et ord i Jesaja 54, 17. Og vet du hva der står? Ingen av de våpen som blir smidd mot deg skal ha fremgang. De 10 000 av raketter som har blitt sendt fra Gaza, fra Hamas, fra IS, fra Libanon, fra Hezbollah i Libanon, fra Iran som er i Syria, og så videre, fra Irak, alle disse terrororganisasjonene, fra Iran, fra Hutene i Jemen. Ingen av disse rakettene, og nå snakker vi om nærmere 30 000 raketter, ingen av de har hatt fremgang. Ingen har hatt fremgang. De har ødelagt noe. Nesten ingen liv er gått tapt, men de har ikke hatt noe fremgang. Og bare det er et mektig under. Så ser du, når Israel må skyte fra jernkuppelen ut en sånn rakett, så koster en rakett 600 000 norske kroner. 60 000 dollar. Altså 600 000 koster en sånn rakett for Israel å skyte. Så 12 milliarder koster det angrepet Israel å forsvare landet den 14. april. Skjønner vi hva dette landet er utsatt for? Forstår vi den kampen som raser? Israel har aldri hatt det så vanskelig som i dag. De har aldri trengt våre bønner som i dag. Og de har aldri trengt den økonomiske støtten som i dag. Mange av de som er inne,
som soldater og offiserer er selvstendig næringsdrivende. De har ikke kunnet fungere i forretningslivet og i firmaet sitt, og mange av disse har nå gått konkurs. Det er så mange familier, over nærmere 180 000, som har vært innkvartert på hoteller, og Israel selv må betale for dem. Den største inntektskilden for Israel er jo turismen. Det har stoppet opp nå i snart 11 måneder, og vi skjønner da hva dette koster dette landet. Og så sitter verden helt sånn avmektiget og passiv. Ja, tenker de. Nei, jeg vil si til deg, det Israel står i dag, det blir situasjonen i Norge, Skandinavia og Færøyene i nær fremtid. Derfor, la oss forstå hva som skjer. Hva skjedde med Israel? Den 19. april så var Israel inne og slo til i Iran. Og de rammet Iran på det mest sårbare, med mye av deres overvåkingsutstyr, for å vise, når Iran kunne gjøre det de gjorde den 14. april, så viste Israel noen dager etterpå hvor lett det egentlig å stå til når det gjelder Iran. Men skal du høre, hva skjedde med Irans øverste religiøse leder? Han som beordret angrepet den 14. april, hva skjedde med han? En god måned, den 19. mai, så ramlet helikopteret hans ned. Han døde, utenriksministeren døde, mange regjeringsmedlemmer døde. Tror du det var tilfeldig? Nei, den som forbanner og er ute for å ødelegge, Gud, en hellig Gud, da var nok. Ja, men hvorfor har ikke Iran stått til nå, som de har truet med? Nei, fordi at Amerika er så tungt inne med så mye militært nærvær, at Iran vet, hvis Amerika og Israel står til, så ødelegger de hele atomprogrammet som de er i ferd med å snart nå. Her har vi noe som er noe av det mest avanserte, som kan forandre hele våpenkappløpet i Midtøsten. Dette våpenet går på elektronikk. Hvis Israel bruker det, Amerika bruker det, så vil det slå ut alt av elektronikk. Det vil brenne alle databrikker og deaktivere enhver elektronisk enhet. Det vil ikke skade mennesker, ikke skade dyr eller vegetasjon. Så det er mye som skjer, og da er spørsmålet, når Russland er i dag så tungt inne i Midtøsten, står vi foran at Gog-krigen kan komme? Ja, vi gjør faktisk det. Men nå ser jeg min tid er gått. Dere har fulgt veldig godt med. Og hvis jeg ville nå, så kunne jeg bare prekt videre. Men jeg har vet til å tie stille også. Så jeg må slutte nå, og så får dere komme igjen i morgen. Men mye av dette får vi ikke løftet fram. Men Gud våker over sitt folk og land. Og Herren skal føre retten fram til seier. Så derfor be for Israel. Be for Færøyene. Vi trenger å rope til Gud i denne tid som aldri før. Vi lever i dag i høyprofetiske tider. Og det jeg har gitt deg nå i kveld er en liten streif av hva som nå ligger foran. Derfor vil jeg si til deg, og sitere det vi begynte, da vi kjenner tiden. Kjenner vi tiden? Forstår vi hva som rører seg? Da må vi gjøre bønner og forbønner som aldri før. Herre, vi vender oss til deg. Vi takker deg for du er på tronen, for det du har all makt. Du våker over ditt ord, og du skal selv føre retten fram til seier. Vi ber, Herre, at du vil gi nåde. Du kjenner, du vet om oss som er samlet her i kveld. Du vet hva som foregår i den åndelige verden. Og vi ser at åndskampen er også med her og påvirker disse øyene. Og vi ber derfor at vi som er frelst og hører deg til, at vi må forstå vår kamp står ikke mellom blod og kjød, men det står mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Det var en fyrst over Persia.
Det en fyrste i ondskapens ånde her også over Færøyene, over Norge, over Danmark, over Sverige. Men vi takker deg for ditt navn et frelsernavn. Vi takker deg for blodet, Herre. Vi kan nedbe over Færøyene, nedbe over menigheten, nedbe det over bedehusene, nedbe ditt blod over ekteskapene, over hjemmene, over barna, Herre. Velsign du Færøyene med igjen en vekkende tid. Det ber vi om i Jesu navn. Så ber vi for Israel som står i den åndskampen. Gi nåde, Herre, at du må komme de mektig nær og styrke de, hjelpe de, løfte de og bære de, og la de få kjenne, Herre, i den tiden vi nå har gått inn i, at du også den som har sagt, du sover ikke, og du slumrer ikke, du som Israels vokter. Hjelp oss, Herre, at vi forstår hva den profetiske klokke varsler. Amen. Vi kjenner at det ligger et hellig alvor over oss i kveld. Du har fått del i noe av det som ligger foran. Og da vet jeg, den hellige ånd taler til mennesker, at du må ta noen bestemmelser i kveld. Du må forlate din likegyldighet. Nå må du være bevisst på at Bibelen kan ikke lenger ligge og støve ned. Nå må du være bevisst på at du må ta tid i stillhet og bønn, og bruke tid hvor du leser ordet, og ta tid med løftene i Guds ord. Barna dine trenger det, og se at andagslivet kommer på plass i hjemmet. Vi får det ikke bedre i menigheten enn vi har det i de kristne hjemmene. Så Jesus taler nå og minner meg om å si, det må få på plass å lese ordet, sammen med barna, ha andagsstund og be, morgen og kveld. Passe det bedre ved middagsbordet, så saml barna da, les ordet, og så inn i barnehjertene. Du sitter her og tenker på, hva med mine barn som ikke er frelst? Ja, vi skal komme inn på det i morgen. Herren ser til de du minner han om. Herren ser til de du løfter fram hver eneste dag. Og vår Gud er ikke bare en Gud som hører bønn, men han svarer på bønn. Og Jesus er mellommannen, han lever der til å gå i forbønn for oss. Derfor vil jeg si til deg i kveld, hvem er det som har noen i kveld som de ber for? Som ikke er frelst, ikke er med på himmelveien. Løft din hånd, du som har bønnebarn. Hvor mange er det som har bønnebarn, som kjenner nød for sine? Tenk om alle de barna blir frelst. Da ville Glyvra misjonshus være alt for liten. Det er tid nå å rope til Gud. Grip inn med frelse. Du som kjenner det ville være godt om de ba for meg i kveld, så kan du løfte hånda di. Så skal vi be nå for du som kjenner nød for dine. Skal vi forene oss, og så ber vi at Herren må rekke ut sin arm. Herre, du så de mange hender som var løftet. Nøden de kjente for sine. Du ser, Herre, alle bønnebarna. Vi kjenner, vi vil ha de med. De må bli med. De må ikke bli igjen. Så vi ber derfor at du må si nåde til de der de er i kveld. Hellige ånd, kom og tal til de. Vekk de og uro de. La de få rope til deg, Herre. Og vi vil gjøre som Abraham når du skulle ødelegge Sodoma og Gomorra. Han trådte deg nærmere, og han ropte, spar du byen. Gi nåde, Herre, at vi får se et væromslag over Færøyene. Et væromslag over Skandinavia. Ja, Herre, du ser mørket som forberedes i Europa for Antikrist.
Alt ligger til rette, og vi kjenner nød over dette kontinentet vi er en del av. Si nåde til Europa. Vi bare vet det er en modning som foregår, men vi roper til deg og løfter hellige hender. Forbarm deg over Europa igjen. Gi nåde, Herre, over oss som er vært samlet. Tal til bønnebarna i kveld. Uro de der de er. La det bli til frelse. Vi ber om det i Jesu navn. Amen.